Det er meningen at det skal overleve. Når vi døtter ned. Har du kontroll? Ja. Prøv å. Ja, nå driver du og pakker ut. Du må nesten fortelle meg litt hva som skal skje her. Nei, det er jo denne berømmelige bollbyggingen som skjer hvert år her. Så har jeg tenkt egentlig allerede på det i fjor. Dette her med at det er vel kanskje litt så som så med hvordan det har sikret seg opp gjennom tidene med når det har holdt på her nå. De har jo taua sine. Taua sine, ja. Det er vel ikke alltid en like god løsning da. Så da tenkte vi i Gantik AS som sa at vi må nok kunne bidra med litt i hvert fall for å sikre det at det... Vi vil jo helst at alle sammen skal få hjemme guttungene sine etter det har vært her og bygd bål. Og da synes vi det at vi kunne yte vår lille skjerm med å kunne... Sponse litt, og så har også kommunen bidratt med innkjøp av litt utstyr. Så nå er det en dugnad for å få god sikring? Ja, det er det. Så, hva er det du har med det her i dag da? Her har vi med forskjellige fallsikringsutstyr. Det er både seler, det er støttebelte for de som står opp i, gjennom bålet. Og så har vi også med line, sikringsline. Som de bruker både når de skal klatre opp langs bålet og til å sikre seg på toppen. Da får du dreisen på det? Nei, ikke første gang i hvert fall. Det tar nok en stund for meg før jeg finner ut av dette. Det er vel greit å få lært seg? Ja, det er i hvert fall nødvendig. Det ser man bare når jeg står her og styrer. Dette her, det er den ringen som dere har på ryggen. Det kaller vi for en D-ring. Ja, hvor du synes det var dette her? Ja, det kjennes mye sikrere ut enn tauretmågen, men det må nesten bli vant til det. Følg med da, for å få ut av gamle motorene. Nå går jo den for rekord i år. Hva forhold har du til slidningsbålet? Jeg er jo skøybygd der, men jeg har bodd i byen i snart 20 år. Og jeg har bodd på Fjelltun, nå bor jeg riktig nok på Gåseide, så har jeg mistet den frie sikten til det. Men vi har jo følt med hvert år, både på byggingen og selvfølgelig den store finalen da, når det tennes. Og, som sagt, når jeg bodde på Fjelltun så hadde vi panorama rett til bålet, og av og til har vi vært her ute også og satt på. Så det er jo klart at slindringsbålet er jo en institusjon i byen som er vel verdt å ta vare på for fremtidige generasjoner også.